Sorry. Fest mulig vekt. Fest... Jeg har lest og skrevet vanskelig, skjønner du. Dysleksi? Nei, nesten. Men jeg fikk ikke helt diagnosen. Nei. Har fått andre ting, da. Fest mest mulig vekt i magneten. Kun ved hjelp av magnetisme. Du kan ikke flytte magneten, som jeg antar er den. Resultatet leses av på vekten om 20 minutter. Tiden starter... Nå, no, ok, ok. Kan det gå ut fra at det er sånn... Ah! Følger jeg på god vei. Sånn. Jeg ser nå at jeg ikke vet hvordan magnetisme fungerer. Porselen? Ja, porselen. Ikke magnetisk. Mens jeg tenker nå, ikke sant, så får jeg jo heller lyst. Alt dette her til sammen veier kanskje 2 kilo. Dette her er bare en avledning. Faen, altså! Jeg går i fella, vet du. Hjelp av magnetisme. Jeg kommer ikke på noe som kjøleskap. Det er veldig dumt å prøve å flytte et kjøleskap inn hit, og så fester det seg ikke på magneten. Der tror jeg vi har den inne, da. Nei! Nei! Det er ikke mulig! Jeg har lyst til å stoppe tida der. Skal vi se, den er ikke... Det kan jo ikke gå. Ah, kom igjen! Nei, ikke... Nei! Sånn, ja. Å, fy fader. Det er helt rått. Hvis du løfter litt, så selv prøver jeg å legge noe varme under. Sånn. Der er tiden ute. Takk for hjelpen. Det var veldig snilt. Sånn. Ja. 30 sekunder igjen. Nei, den henger jo ikke fast, dette. Men kan jeg? Sånn. Nå holder jeg ikke engang. 10 sekunder igjen. Ja, det går bra, det. Er det tida ute? Ja, det er tida mi ute. Ja. Yes. Vent da, vent da. Fest mulig vekt. Du kan ikke flytte magneten. Sant? Jeg kan ikke... Å, nei, jeg er så dum, jeg. Jeg har ikke lyst til å være med på dette programmet, jeg. Du holdt på i 2 minutter. Det har vært en reise allerede. Veldig emosjonell person. Du skal lære å kjenne meg. Er det andre ting? Kanskje jeg kunne feste av bordet? Kom igjen. Faen! Ok. Olli! Oh, shit, ass. Nå blir jeg hun. Jeg sier bare, hvorfor er noe magnetisk? Det er et filosofisk spørsmål. Come on! Faen! Hvorfor er det magnetisk? Jeg skjønner det ikke. Yes, ass! Jeg går for det. Altså, unnskyld. Egentlig har jeg lovd meg selv at jeg skulle ikke drive og være så sint i dette programmet. Jeg skulle egentlig være litt sånn... Du sånn? Ikke snakk til meg for noe. Ja! Ok, I'm back. I'm back in town. Det er søtt hvis dette er sånn skikkelig... Sånn. Jeg er... Der er jeg fornøyd, ja.
Og Theo er vel ute òg, ser jeg for meg. Og nå blir din oppgave å klikke her. Ja, og så kan du se hele episoden inne på Discovery+. Og tiden, den starter nå! Fy faen, jeg gir meg. Det der var gull.